Velkommen til Best i test! Programmet der tre deltakere skal kjempe om å bli best! Best i hva? Best i test! Hold kjeft! I denne episoden av Best i test skal tre av deltakerne snakke med en... Kvinne! Lumpa i sekken er at for å vinne daten må hver deltaker være... Jævlig! Vinneren går videre med sine egg i snekkerluka, og taperen går videre med ett bein knukka! Og hvem blir best i test? Jeg vet da faen! La oss se! Jeg gleder meg så faen til å date. Og min taktikk det er at jeg skal være meg selv, men jeg skal bare være enda mer ego, og jeg skal være sinnssykt selv god. Og hver gang hun sier noe, skal jeg avbryte. Det blir jo lettere. Hallais! Hei! Jesper? Agnes. Veldig, veldig hyggelig. Hyggelig. Trolig stas. Jeg tok faktisk med meg en liten gave til deg. Jeg hadde egentlig planlagt å ta med blomster, men jeg ser jo at de har jo duket det opp for oss allerede. Vær så god. Psyk! Det er ingenting i den. Hallo. Hallo. Du kan ikke så til deg. Nei. Dette er den fint siden av ansiktet mitt. Ja, jeg tenkte det samme om meg. Hallo. Hallo. William. Agnes. Agnes? Agnes, ja. Agnes, ja. Det var jo fint da. Agnes heter du da? Ja. Noen stumme bokstaver i Agnes? Hæ? Forresten, jeg har noe til deg. Bilde av meg. Og så står det, she's having a great day. Det kommer du til å ha med meg også. Klank. Hva er det du driver med ellers? Studerer. Hva heter du forresten? Agnes. Agnes, ja. Ja. Nei, og så har jeg X-Fil også da, siden jeg går første året. Ja. Ja. Kult. Ja. Har du hatt X-Fil, eller? Nei, det tror ikke jeg. Du sendte meg DM på Instagram. Ja, ja. Og du svarte ikke. Hvem har det greit nå, hæ? Ja, ok, ja, det er jo dick move. Ja, det var en veldig dick move. Men, er du sinnet liksom? Nei, jeg er ikke sinnet, Men ja, X-Fil. X-Fil, ja. Ja. Det er sånn alle må ha, tror jeg, egentlig. Hvor er det? Var det når du var og så filmen, eller? Jeg har aldri sett filmen. Støtter jeg ikke så mye sammen. Feministfilmer. Jeg har hatt den er veldig sånn pro-women, sant? Men de er veldig usikker, så jeg vet ikke. Jeg studerer HR, så går det siste året da. På Bay. Ja, på Bay, det stemmer. Hvordan visste du det? Jeg vil si at jeg er en ganske god leder. Jeg er veldig god på å lede andre. Gjør jeg deg usikker? Hæ? Gjør jeg deg usikker? Ja, bare litt sånn, eller sånn, du virker ikke som du er så keen på å være her, liksom. Du lager ting. Ja, jeg vet. Nettsider og apper og... Womensplaining. Du gikk media og... Medie- og interaksjonsdesign. Ja, ja, det var de kjedelige tingene der, ja. Så boring. Jeg synes bare det er teit å ikke svare når du ser meldingen. Altså, jeg svarer hvis jeg får en melding. Jeg er ikke overlegen. Det er når du... Det er greit det, liksom. Jeg vet ikke, jeg bare tenker sånn, hvis du har lyst til å tjene penger da, så er det kanskje greit da. Nei. Altså, hva er det å lage apper? Hvor mange indre og kinesere klarer ikke å lage en liten app, liksom, en putle? Future Bounce er liksom greia med da, så jeg elsker å drive med sånn alt som har veldig mye energi i seg, som jeg kan liksom DJ, for jeg er veldig glad i å DJ og sånt. Ja, det var litt mer Future Bass, men Future Bounce er litt mer sånn... Jeg vet, vinglete stol, bare du som er litt sånn vinglete av deg. Men du ler da, du koser deg liksom, eller? Veldig. Henger du med mye folk til vanlig, eller? Ja. Ja, ja. Altså, vanligvis sånn... Altså, jeg henger vanligvis med kule folk, da.
Altså, jeg synes jo ikke selv, altså, det er ikke sånn at jeg snuser fordi jeg synes det er sexy. Nei, liksom. Men jeg må slutte med det. Min far bor fremdeles i Asker. Min mor bor også i Asker. Jeg vet ikke hvorfor jeg sa det på den måten. Dyr? Nei, ikke noe dyr. Så, men jeg er et dyr, liksom. Så. Jeg har veldig mye talent innenfor komedie. Eller jeg skjønner hva du mener. Ja. Har du sugd kuk før? Da har øreproppene falt ut, og antikommunistene er tilbake. Ferdig med dating, og nå skal høre fra Agnes! Agnes, hva tenkte du om Ørjan? Jeg synes Ørjan var frekk som faen, og altså, kvinnehater, litt sexist. Hva tenkte du om Jesper? Litt bedre, men kanskje... Hva tenkte du om William? William er litt... Han er en vanskelig fyr å få et inntrykk av, kanskje. På mange måter har vært en god ting. Så... Jeg er veldig spent her nå. Rangsjer dem 1-3! Soleklar tredjeplass til Ørjan. Andreplass følger tett etter Jesper. Og en litt kjedelig førsteplass til... William. Til din store lettelse handlet det hele om å være jævligst. Ja, så vinneren er Ørjan! Og da går vi over til et skjermbilde av et lurobrett. Du ser, det er Ørjan i ledelsen. Og William må gå videre med ett bein knukka. Klarer William å ta igjen antikommunistene? Følg med i neste episode av Best i Test!